Velkommen til denne tekniske guiden om PS5. Vi Kelatos informatika, spesialister på teknisk reparasjon. Vi henter enheten din hjemme hos deg, utfører en gratis diagnose og sender deg et tilbud før vi reparerer. Ingen telefonsamtaler, ingen turer. Vi holder til i Calle Joaquin Maria Lopez 26, Madrid. Praktisk, transparent og profesjonelt. Lenke i skroner. Joystickene på PS5-kontrollen reagerer ikke som de skal, noe som kan være frustrerende for spillere. Dette problemet kan oppstå på grunn av slitasje, smuss eller feil i de magnetiske joystickene. Hvis du ikke fikser dette i tide, kan det føre til dårlig spillopplevelse eller enda være skade på kontrollen. For å utføre denne reparasjonen vil du trenge en liten skroneruttrekker, en plastikkspak for å åpne enheten, erstatningsjoysticker og eventuelt litt rengjøringsmiddel. Nå skal vi gå gjennom reparasjonsprosessen steg for steg. Først må vi åpne kontrollen forsiktig. Bruk plastikkspaken til å løsne de små klipsene rundt kanten. Vær forsiktig så du ikke skader de indre komponentene. Når du har åpnet kontrollen, kan du se innmaten. Joystickene festet til kronerettskortet. Du må lokalisere de magnetiske joystickene som ikke fungerer. Når du har funnet dem, må du løsne de små skronerune som holder dem på plass. Husk å bruke riktig størrelse på skroneruttrekkeren for å unngå å skade skronerune. Når skronerune fjernet, kan du forsiktig trekke ut joystickene. Ta de nye joystickene og plasser dem på samme sted. Fest dem til kronerettskortet med skronerune du fjernet tidligere, og vær forsiktig så du ikke strammer dem for mye. Husk å koble fra eventuelle kabler som kan være i veien. Når alt festet, kan du begynne å lukke kontrollen. Pass på at alle klipsene klikker på plass. Hvis dette begynner å føles for komplisert, husk at vi hos Kelatos henter enheten din hjemme og sender den tilbake reparert. For å unngå at dette problemet oppstår igjen, anbefales det å holde kontrollen ren og fri for smuss. Unngå å spille med skitne hender, oppbevar kontrollen i et beskyttende etui når den ikke i bruk. Hvis du ikke vil risikere skade enheten din, hos Kelatos henter vi den, reparerer den og leverer den hjem til deg overalt i Norge. Lenke i skroner.